tar kampen for et varmt samfunn med små forskjeller. Ikke skiller rik og fattig, det er fellesskap som gjelder. Et samfunn med tillit og samarbeid, det er så mye viktigere enn partipolitisk feil. Så kan ikke alle bare være enige med oss, enige med Kirsti i Finnmark og Freddy i Moss, med Ådne, Fredrik, Lars Altbrekken og Lars Egeland, Torgerne, Fylkesnes og Strøm og Mali i Kristiansand, med Vibeke, Solfrid, Audun, Mona og Yvonne, Kari Elisabeth og Niklas Wilkinson, Arne Nævra, Petter Eide og Karin Andersen, så klart. Stem på SV og Hans Olav Lahlum er på tinget snart. Vi tar kampen for likeverd og rettferdig fordeling. Deler godene i stedet for egen kakemeling. Vi tar kampen for framtida, for havet og miljø. Olja skal ligge, fisken skal få rein og fin sjø. Så kan ikke alle bare stemme på oss. Stem på Kirsti i Finnmark og Freddy i Moss, på Ådne, Fredrik, Lars Haltbrekken og Lars Egeland, Torgerne, Fylkesnes og Strøm og Mali i Kristiansand, på Vibeke, Solfrid, Audun, Mona og Yvonne, Kari Elisabeth og Niklas Wilkinson, Arne Nævra, Petter Eide og Karin Andersen, så klart. Stem på SV og Hans Olav Lahlum er på tinget snart. Stem på SV og Hans Olav Lahlum er på tinget.